Hvorfor ble du nettet ham? Grunnen var vel at jeg ville ut før ungene mine ble såpass gamle at de skjønte at pappen skulle følge etter dem. Så jeg begynte noen år før det, og fant bare ut at det var bare helt topp. Det er en liten, enkel ting som er ute å gå, og som gjør så stor forskjell. Det er helt utrolig. Hvilken stor forskjell er det du gjør? Det er ute og ser om ungdommen har problemer, så kommer de til oss. Altså, vi hjelper dem med ringing, alt mulig. Blir du lei deg når du treffer ungdom på den måten? Nei, ikke lei meg. Det gjør jeg vel ikke. Jeg ønsker, eneste jeg ønsker er det mer foreldre var ute og så hvor ungdommen ferdes og hva de holder på med. Det synes jeg ikke bra med. Sangen heter Bjørn Sovers. Sover du? Er det foreldre som sover? Ja, i noen tilfeller. Spesielt i bydelen. Så. Ok, ikke i sentrum. Der sover de, men det er vel ingen som bor akkurat der, men i bydelen sover de? I bydelen sover de veldig. På hvilken måte? Nei, det er altså, det er litt lite engasjement i bydelen. Du ser grupper legge ned, starte opp igjen når det blir problemer, og legge ned igjen når det er rolig. Så de har en utfordring. Ja, er det slik at ungdom fra bydelen kommer til sentrum der du er? Er sånn det? Å ja, veldig. Så vi ønsker alle velkommen til sentrum. Ok, ja, men har ikke prosjektet hatt nettavn av bydelen heller da? Jo, det er det. Men vi tenker da, altså hvis jeg sier til sentrum, så tenker de bydelen som ligger i nærheten av sentrum. Altså det går an å trekke litt grann inn. Tom Erik, du ser ganske tøff ut. Du har jo et par sånne malingsstriper på armene dine, og for alt jeg vet har du sikkert rundt omkring meg ellers på kroppen, men må du være litt hardbarket for å være nattravn og holde på å være oppe sene kvelder? Nei, eldste vårt i sentrum er 77, den yngste er 18, så nei, trenger ikke det. Ja, men det må være noe spesielt med dere. Nei, vi er engasjerte foreldre, og så er det greit å komme seg ut av stolen. Se på å trykke på fjernkontrollen hele kvelden. Så. Du treffer ungen din når du er nattravn? Ja, det har hendt. Mer enn en gang. Skal vi ikke ta den videre da, men hva er det viktigste du kan gjøre som natteravn, som et medmenneske? Vær til stede og bry meg. Det er det jeg gjør. Og det er nytte. Altså, vi er et sånn enkelt konsept som natteravnene er. Altså, det er edru voksne folk som er ute og går og har på sånne gule jakker. Det funker. Det skal ikke så mye til. Og når du ser at det er 450 nettavngrupper i Norge, så gjør vi noe riktig. Så det skal ikke mer til. Kommer du til å gå til bars i utelivsbransjen? Nei. Jeg kommer nok til å være nettavn til ja, ganske mange år frem igjen. Nå må vi gi en stor applaus, Tom Erik. Takk skal du ha.